Baki er et hellig sted for muslimer. Baki er et arabisk ord, og det betyr en hage av forskjellige trær. Det hellige stedet ligger i byen Medina, i dagens Saudi-Arabia. Fra profeten Mohammed, fred være med han og hans hellige familietid, så pleide muslimene å begrave sine døde i dette stedet. Her ligger det gravlagt mange viktige historiske og hellige muslimske personligheter. Det hellige stedet har vært et viktig besøksmål for mange muslimer. Nå skjedde forandringen. En mann ved navnet Mohammed ibn Abdul Wahhab, 1703-1792, stiftet en sekt i det 17. århundre. Denne sekten kalles for wahhabisme. De som følger wahhabisme blir kalt wahhabier. Wahhabier ønsker å fjerne alle hellige steder og minner, hvor mennesker kan være gravlagt. Hvorfor? Fordi de mener bønn som gjennomføres på disse stedene er idealisering og tilberedelse av mennesker. Da wahhabiene fikk makt og fotfeste i Saudi-Arabia, så knuste de det hellige stedet Baki i året 1929. Mange muslimer anser wahhabier for å være ikke-muslimer, fordi de mener at mye av troslæren i wahhabisme er i strid med Koranen og grunnleggende muslimske tro. Mange muslimer protesterte mot ødeleggelsen av Bakiet, fordi Bakiet regnes for å være et viktig og hellig minnested for muslimer. Fremdeles ønsker mange muslimer å få gjennombygd det hellige stedet Bakiet.